Jeg heter Maria. Jeg heter Stian. Vi skal fiske. Hvordan det man nesa? Hei, nå vi på Trollsvann. Se hvor fint det her. Ja. Det er ikke min skyld at den gjør sånn. Nå sitter vi og skal grille. Ikke fått noen fisk enda. Nei, det er så dårlig. Jeg tok bort kamera fra deg nå, Stian. Ja. Men jeg kan jo grine for det, vel? Drama queen. Jeg kan jo grine for det. Jenta der, I bilen, med Hello Kitty t-skjorte. Lovte at du ikke skulle filme deg. Stian så langt med t-skjorta. I dag det dag to, før vi skal prøve å fiske et annet sted. Lag drittsjøen som... Kan jeg si det? At vi fisket på en drittsjø I går, som Ronny anbefalte. Broren til... Marie. Du banker, ja. Får du ikke noen fisk her, eller? Nei. Nei. Vi burde kanskje si fra at den løs. Skal vi... What? Hva? Kan vi ikke bare løpe? På veien. Skal vi følge etter hesten? Skal vi følge etter hesten? Vi må si fra at vi får lykka. Vi må følge etter hesten. Wow, vi skal følge etter hesten med. Det bare vanlig at du bare slipper hesten ut sånn? Den har jo rømt hjemmefra. Hva hun det driver med? Kira følger etter bilen vår på veien. Gå hjem! På lang avstand. Du vet ikke hvor vi skal, kan du ta ut deg? Hva ser du sånn? Løper du andre veien? Ja. Gå ut og ta deg. Kira! Kira! Hjem! Hjem! Tror du går til å følge etter oss igjen? Skal stenge. Tredje dagen og tredje vannet. Ikke akkurat vi får noe fisk her eller noe, men vi får prøve etter hvert. Eller det bare en kvist? Nei, det ikke en kvist. Wow, jeg ser ikke noe at det var så lyst. Jeg ser ikke noe jeg heller. Det faktisk en ørge. Wow, den var stor. Skal vi ha med en fisk? Jeg vet ikke om vi skulle ha med en ørge, men vi kan sikkert på. Se da. Vent da, jeg må fokusere. Yes, vi fikk fisk for en gang siden. En liten ørge. Den har jeg svølget av kroken, så den må jo drepe uansett. Maria, Maria, fisk! Hva er det jeg skal gjøre? Du skal, hva er det? Den er jo hard! Nei, jeg tør ikke!
bildet. Marie fikk en liten abbor som hadde svømt og gjemt seg bak en ting som satt seg fast. Jeg redd for det. De må passe på deg for taggene på ryggen. Du må holde så taggene holder seg nede. Jeg vet ikke hvordan jeg gjør det. Kan de taggene skjære meg skikkelig? De kan stikke deg bare. Får jeg infeksjon da? Skal jeg vise deg hvordan du gjør det? Du bare tar... Dette ut i vann og... Nå har du fått fisk. Den lille dritten var jo ikke noe vits å ta vare på abbor. En gang. Nei, men den også. Se, jeg har fått enda en fisk. Det min tredje lille abbor. Se så fin. Se på halen. Ja. Får du noe fisk da? Ja, nei, det er ikke vekk fra meg. Du kan ikke være med i vloggen her. Nå må du hoppe fisken overalt. Wow! Wow! Så spruter på meg! Nå har vi to øyeter da. Stian får sånne store, fine fisker han. Så jeg bare får sånne babyer. Jeg fikk en ørret av meg. Kan ikke du gjøre det? Jeg har ikke hjerte til det. Sorry, Barry, but you have to. Stakar. Begges. Hva er det der det er for noe? Kastet mitt, og så fikk jeg den ekle tingen. Jeg trodde jeg hadde sett meg fast, fordi det var så tungt å dra inn. Og Stian visste faktisk ikke hva det var. Han sånn trodde han visste absolutt alle fiskersmak. Så det var dritig ut. Jeg har aldri sett noen få sånn før. Se på den svære. Jeg har sett bare sånn på TV eller noe. Nei, jeg også. Aldri sett noen få sånn før. Vent litt. Jeg har sett noe, men jeg fikk en liten tors. Den tar meg, da. Ja. Da klemmer hardt, han blir ikke skadet, da. Stian har fått fisk. Ha det bra. Like Hulk. Det er kaldt, jo! Det er kaldt! Yeah.